Ja, nå er klokka sånn 11:57, og jeg har funnet en annen person til å danse i dag. Vi får se. Hvor får vi musikken fra? Den får vi herfra, skal vi se. Vi skru opp der. Og så er det her, skal vi se. Da er det linken der. Og så kommer det opp en sånn player der. Den. Ja, det var akkurat på, da. Takk. Hvordan gjør vi det her nå? Skal vi... Skal jeg ha noen hengt opp? Musikkens dag her, liksom. Ja, det er det. Ja, det var sånn det var, ja. Hi-hi! Nei, vet du. Inna litt dyring. Ja, men det er bare fordi jeg trykker på feil. Men har du zoomen her ut? Kanskje ikke. Ja. Stor deg. Da. Det skulle være til 5 over. Ja. Halvveis. Halvveis. Hva? Fortvart, Yeah.
Nytt igjen. 20 sekunder. Slitt ut med nesten dag. Men vi skal klare det. 1 minutt igjen, ok? 1 minutt igjen. Ja, eller 10 sekunder, faktisk. Telefonen min er på dansens dag. Det er 1 minutt igjen av obligatorisk dansing.